Alle biblioteker er nye for noen. Velkommen. Dette er ditt. Biblioteket er en himmel. Hver stjerne er en bok. Biblioteket er et hav. Hver bok er en bølge. Jeg har vært her før. Det var her inne jeg fant et språk som var begynnelsen på mitt eget. Det var her jeg leste om de som sto opp for meg før jeg fantes. Biblioteket er en skog. Hver leser er et tre. Som låner lys, som låner regn. Biblioteket er et sirkus. Bibliotekaren var min første kjærlighet. Det var her jeg var fri. Det var her stemmen min starta. Jeg har aldri blitt hysja på her. Biblioteket er en holdeplass. Biblioteket er en by. Biblioteket er en himmel. Hver bok er en sky. Biblioteket er høyt. Biblioteket er lavt. Famlende i grenselandet mellom saklig retorikk og revolusjonær poetikk. Det var her stemmen min starta. Og jeg er ganske full, og jeg går midt i bygdeallé. Og mitt eneste mål er å komme hjem og sove. Men før jeg gjør det, nødt til å se at solen kommer, at mennesker står opp. Da er jeg trygg, da kan jeg sove godt hele dagen. Biblioteket er en dør hvor du ikke møter deg selv, men en annen som viser oss hvem vi også kan bli. Kanskje bli jeg vekket av en flyalarm, selv om det bare er en test, så gjør den meg helt kvalm. Til en annen planet. Det føltes godt å være der, men klokka ringer meg hjem. Er ingen morgenfugl, jeg kvitrer ikke som lerka i tre. Nå er det kaffetid, litt havregryn og matpakke til lille jenta mi, hun ler for mamma stresser litt. Nå må du kle på deg, jeg kan hjelpe til, men hun styrer med sitt. Hun bærer strømpebuksa på hodet, ja, jeg blir litt opphitt. For klokka tikker så mye fortere enn den gjorde sist. For vi må suse av gårde. Nå må vi suse av gårde, alle mann. Det er grålysning og ikke en lyd i by. Og jeg er på vei hjem til en uoppredt seng. Klokka ringer meg hjem. Og jeg er på vei hjem til en uoppbrent seng. Nå er det kaffetid, litt havregryn og matpakke til lille, lille Oslo. Mamma stresser litt. Er en egen planet.
så mye fortere enn den gjorde sist. For vi må suse av gårde, en verdens sted. Og vi suser av gårde, og vi suser av gårde, alle mann. Biblioteket er tid. Biblioteket er en vei. Biblioteket er deg. Biblioteket er deg. Det er du som åpner i dag.